Hei, gratulerer med vel gjennomført renn. Hva heter du? Sigurd Sundahl. Hvordan har det gått over fjellet? Nei, gikk dårlig. Gikk ikke noe bra egentlig. Hvorfor ikke? Nei, jeg hadde ikke dagen, og så hadde jeg ikke sånn supergod det heller. Hvordan er det å være så ung i et så stort renn? Nei, du ser jo litt forskjell på folk da, når man går forbi folk som 1,50 og krokrygga. Og du går der som 15 år, mot en som 70. Hei, hva heter du? Jeg heter Nils P. Hagen. Hvordan var turen over fjellet i dag? Egentlig var det det beste jeg har hatt på den 7. gangen jeg går, så jeg kan ikke klage. Jeg var ikke i kjelleren ordentlig en eneste gang, så dette var morsomt. Hvorfor velger du å melde deg på Birken igjen? Nei, det er jo det at du prøver å gjøre det litt bedre enn i fjor da. Og jeg tror jeg klarte det et halvt minutt bedre enn i fjor, så det er jo bare meg selv jeg skal slå. Hvordan var stemningen i løypa i dag? Ja, det var veldig bra. Særlig ved Sjusjøen og ved Skramstad er jo fantastisk mye folk. Altså det gjør jo at du får noe annet å tenke på enn det som gjør litt vondt. Hei, hva heter du? Kenneth Norheim. Hvordan var stemningen i løypa i dag? Nei, det var ikke noe å klage på i forhold til stemningen. Det er verre med formen. Så jeg vet ikke hva jeg kom på. Klokken min streiket, så målet var under 4 timer, men jeg tror jeg gikk litt over. Møtte du på noen utfordringer underveis? Ja, bena i kroppen egentlig. Kroppen var sliten hele løpet, så klarte aldri å hente meg inn igjen. Så. Hvordan føltes det å komme over målstreken? Nei, det er like deilig hver gang, så det er derfor jeg gjør det her. Føles helt magisk, så glad jeg gjorde det, men jeg er ikke helt fornøyd med resultatet.